Ok, Cool Stuff Inc. De har alt sammen av de, skal vi se. Åh, det er jo halv pris av det i Norge, sykt. Ok, send til Norge, shipping! Kjære Gud, kan du ikke gjøre Norge nærmere Amerika så vi slipper den frakta? Vær så snill! Sweet! Snakkes! Hello! Oh, forresten, når vi først er der, kan du gjøre Sverige nyttig? Hæ? Ja, da er det forsøk. Velkommen til Dokmus, hvor gudene tydeligvis tar og dytter rundt og roterer på landet. Akkurat som i virkeligheten, tydeligvis. Men i Dokmus, spill fra en finsk designer, skal se hva det er Mikko Punakalio. Så skal du altså oppdage den nye øya, som er på en måte en gammel øy som var tilegnet gudene, og du har masse templer rundt omkring på den øya. Det vi skal gjøre er å utforske, vi har sett ut våre telt, og så skal vi da koble sammen telt og prøve å komme ut på hele øya her. Og det er ikke så lett med bare de teltene her. Vi har tre telt hver tur, og alle tre skal ut på, skal spilles da. Ikke ulikt Kingdom Builder. Og ja, Kingdom Builder er tydeligvis en veldig stor inspirasjon til designeren som jeg traff under Essen. Og når jeg ser på spillet, så ser det veldig lite interessant ut for meg. Men han satt meg ned med han og prøvde det, og det var egentlig ganske kult. Personlig så synes jeg Kingdom Builder er kjempekjedelig. Det er bare så tørt. Så mekanisk sett, ok, men veldig tørt. Her er det veldig likt, men samtidig ikke tørt, for han har gjort en liten vri som gjør at spillet er litt bedre. Så, hvordan funker det? Vel, her ligger det da fem guder. Disse skal da samles inn, og så skal startspilleren da velge i hemmelighet en gud, og legge ned, og sende resten videre, som da velger en til gud, sender resten videre, og så videre. Og så begynner vi på en. Og da kan vi gjøre forskjellige egenskaper på kortene her. Tallet her viser da rekkefølgen som du gjør ting i på din tur, eller på en runde. Gud nummer 1, han gjør at du blir startspiller for neste runde. Enkelt greit. Gud nummer 2, han lar deg skifte rundt på en brikke i en virksomhetsretning, som du ser. Gud nummer 3, han lar deg ta et av dine telt og flytte et tak. Det kan være veldig nyttig, skal vi se hvorfor. Gud nummer 4, han tar en brikke og roterer den. Og så siste gud, han kan gjøre hvilket som helst av den, den eller den. En av de tre, men han går sist. Og det er ganske kraftig å gå sist, for du har veldig store muligheter for å gjøre hva du vil. Men du er gjerne for sent ute. Bruke gudekraften min. Jeg kan bruke gudekraften min når jeg vil på turen min. Men jeg skal også sette ut tre av disse teltene. Og så litt kritikk for komponentene i spillet. De teltene her er superspisse. Vet ikke om du ser det. Men når du skal plukke dem opp, så er det utrolig lett å glippe dem, for de er så spisse. Nå må jeg plukke opp ting her. Men altså, på min tur, tre telt og en gudekraft. Nå har jeg valgt denne som kan ta og skyve en brikke. Men det er en visse begrensninger. Du ser der 3x3 områder her. Og jeg kan kun skyve til dette området her. Så jeg kan gjøre sånn. Jeg kan gjøre sånn. Og selvfølgelig sånn. Det er det som er begrensningen min. Men jeg kan gjøre det når som helst i turen min, så jeg kan bare sette ut sånne. Og så er det litt sånne regler da. Og reglene er litt kompliserte, de kan være litt problematiske i regelheftet, for det er ganske mange ord til å forklare veldig lite ting. Men, si du skal inn i skogen. Så reglene er ganske enkle. Jeg har telt her, og jeg kan da sette inn et av mine tre telt ved siden av på en av disse områdene. Jeg kan ikke gå på fjell, det går ikke, men der og der og der er fullt mulig. Men, å utforske i skog, det er kostbart. Det koster meg 2 brikker. Det indikerer jeg med å bruke 1 brikke her. Så tar jeg den andre av mine tre og legger ut av spill på en sånn egen scoring-trekk. Den kan gi meg poeng senere spillet med majoritet. Nå har jeg kommet inn i skogen. Det betyr at neste brikke jeg setter inn i skogen, den går vanlig. Så i fremtiden nå så kan jeg hele tiden sette den inntil i samme skog. Men hvis jeg går via en ny skog her, så må jeg igjen offre 2, eller en ekstra brikke
Jeg kan også gå over lava, sånn, og sånn. Men når jeg er ferdig med å sette ut mine ting, så må jeg fjerne denne som stod på lavaen og legge ut i offerbunken. Så har vi tempelet her. Tempelet er connectet til alle de her, så lenge den er connectet. Den er da adjacent, ser du, ved siden av. Det vil si jeg kan sette ut en ny, sånn, på den siden. Der er de ved siden av andre. Og jeg kan også sette ut i seil. Jeg kan godt gå... Ser du, det er skikkelig problem. Godt gå der. Og så kan jeg da ta en brikke, sånn, seile bort, og hoppe i land der. Men den brikken jeg bruker til seile med, den må også offres, som en av de tre jeg bruker. Og den tredje setter jeg da der. Så nå har jeg da seilt rundt. Og hvis det er lang havstrekning, så kan du seile langs hele strekningen og hoppe av på veien. Så det er en fin måte å reise rundt på, men du må offre en brikke. Og det er hovedsakelige flyttinger. Samme med ved siden av her, gjelder sånn. Så det med skogen, hvis jeg står her, over linje i skogen der, så må koste det meg en ekstra igjen, til tross for at jeg har en brikke der, for de henger ikke sammen. Så det er de basic, eller hovedreglene for spillet og flytting rundt. Men det som er greit da, med gudekrefter, det skal jeg vise deg nå. Å utforske hele øya med å sette telt ved siden av det på denne måten her, det er en umulig oppgave. Men heldigvis så har vi da gudekrefter. Si at jeg har hatt telt der, ok? Og så er det min tur. Da begynner jeg å sette et telt der. Og så velger jeg å bruke min gudekraft og skyver den bort dit, sånn. Så da er to brikker igjen. Det var en av de tre. Kan jeg sette en der og en der, for eksempel. Nå har jeg plutselig fått tre tiles her. Det er jo utrolig bra. Jeg kan også selvfølgelig gått den veien hvis jeg vil det. Så det er en kjempeflott måte å komme og spre seg rundt på. For i fremtiden, hvis den går dit, så kan jeg godt sette ved siden av disse teltene. Eller disse teltene, eller det teltet, så lenge det er ved siden av telt. Kjempegreit. En annen gudekraft, det er jo den her. Du kan flytte en brikke sånn. Og plutselig så er jeg inn i skogen. Det vil si at den neste brikken min, den er jo lett å få inn. Jeg trenger ikke å offre noe for å komme den inn der. Men, hva skjedde med alle teltene jeg offrer da? Ja, de ligger her i en bunke, og sammen med sikkert andre spillere også. Den som har flest her, vil da få poeng. Så si du har fire spillere, og du har offret mest. Da får du 5 poeng, og det er da zup, her. Så det er en veldig fin måte å score ekstra på ved å offre brikker, og likevel få poeng for de brikkene. Dokmus er et veldig enkelt spill å komme inn i, og jeg synes det er et utrolig morsomt spill egentlig. Reglene var litt tunge å komme inn i, for det var mange ord for å forklare veldig lite. Jeg tror jeg skal se om jeg finner en her. Ok, så her er reglene da for å sette ut i skogen ved siden av et tempel. The player has a token on a forest space that is adjacent to a temple which is itself beside the forest space where the player is placing a token. Det var en setning. Og dette er bare en av fire punkt for denne regelen der. Det tok meg noen ganger å lese den, men det er et eksempel på at det er veldig mange ord i denne boka. Men ok, spillet læres fort når du først kan det. Og jeg synes det er kjempeinteressant å sende rundt disse brikkene og rotere rundt og se hvordan du kan manipulere spillebrettet utifra de handlingene som er tilgjengelige. Du får poeng for mange forskjellige ting her. Blant annet så vil du ha poeng på å sitte ved siden av templer, oppdage de. Men du får også poeng for å oppdage templer på alle brettene, alle de 8 brettene som er her. Du får bonuspoeng for å oppdage alle templene. Du får bonuspoeng for å ta disse sånne her... steinsirkler, som også gir deg da muligheten til å bruke gudekrefter om igjen. Veldig fin ting. Og så er selvfølgelig majoriteten på slutten av spillet. Mange måter å score poeng på, og det er ofte lurt å være først, for det er noen steder så er det bare plass til 2 brikker, for det er fjell rundt og sånne ting. Så du må tenke nøye etterpå når du ønsker å gå i rekkefølgen, hva du ønsker å få til. Mye spennende her. Og samtidig så er det ikke så galt med tanke på sånn analyse-paralyse. Du trekker en brikke, og så må du se hva de andre spillene gjør før du kan egentlig gjøre ditt. Du kan ikke planlegge for langt frem i spillet her. Du kan ha en plan sånn, i tankene, men det er umulig å la den fullføre, for ting vil skifte veldig fort rundt omkring før det er din tur igjen. Så du må selvfølgelig legge en plan, men du kan nytte å ha en veldig langsiktig plan. Det går ikke. Det liker veldig godt med spillet her, at du slipper det problemet. Men Dokmus får nå en utvidelse i S-en. Jeg har ikke peiling på hva den handler om, men jeg ser veldig frem til å se hva det kan tilføre spillet.
Spillet er bra nok som det er. Jeg foretrekker dette her. 1000 ganger mer enn Kingdom Builder, som jeg synes er tørt. Dette er akkurat samme konsept. Jeg har sett ut 3 og 3 telt om ganger, men det er mye, mye gøyere. Men det er i hvert fall Dokmus fra Let Up Hate It, og designer Mikko Puna Kallio. Ok, tusen takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Takas. Og som vanlig kan du godt sjekke min Patreon-konto på patreon.com/takas for å se hvordan du kan støtte meg finansielt. Og nå har jeg nettopp åpnet en sånn t-shirt-butikk for å se hvordan det går, om jeg skal ha det eller ikke. Det er jo dyre klær fra Spreadshirt. Men jeg synes det var en artig idé, og det koster meg ingenting. Men hvis du har lyst til å bestille en skjorte derfra, så gi det meg støtte på den måten der også. Og hvis du har ideer til forslag og til nye designer, så gjerne kom med de, så skal jeg se om jeg kan få fikse det. Ok, takk for nå.